Leif Kåre en av mange som møtte opp til kveldens teppekurling I Himlehallen. Og aktiviteten som han tilbringer med andre mennesker viktig for at han skal føle seg verdig. Det noe sammen med andre. Kom ut blant folk da, føler de seg like sine like. Ja. Verdighet betyr at jeg kan være med på ting som gjør livet mitt verdifullt. Leder og pågangsdriver Lisbeth Nilsen ser at disse tilbudene har stor betydning for brukerne. Jeg tror det betyr ganske mye, for det jo ikke så veldig mye annet å holde på med når det at du aktiviteter, der det jo ikke så veldig mye til funksjonshemmer. Det viktig for brukerne å oppmuntre hverandre underveis, noe som også styrker verdigheten deres. Og Bjørn Arild vet hvordan. Det greit, og de greier det godt, og du flink. Dette greier du. Bare kast litt løsere, litt hardere, så greier du det. Og så prøver liksom hele tiden å få de til å skjønne at dette gjenget, men de må bare kaste litt hardere eller løsere, alt etter sånn.